Halla. Det her tror jeg blir spennende. What? Ja, jeg prøver nå bare å komme for... Ja. Jeg tror jeg holdt til venstre sånn 10 sekunder før jeg datt ut for til høyre. Bare så det sagt. Det var en one-up der som vi kan prøve å få naila og treffe. Jeg bare ringa. Hei, jeg synes det så ut som en one-up. Ok. Det der var en måned, men så langt ville du åpenbart ikke. Ja, det er ikke greit, da. Ok. Nei, fucking... Det er så mye rart i denne fremtiden der med seg. Ja. Det var spennende å... Lava, glav og... Mark og... Ekle mark. Skulle tro det var Mark Sommer, jo. Good movies. Jeg husker vi så dem en gang. Ja. Eller ikke, jeg tror førsten vi så, kanskje. Jeg har i hvert fall sett førsten. Den så jeg for ikke så lenge siden nå. Den er good. Jeg husker ikke dem andre, men... Toren er ikke så ille den, heller. Treren er hilarious, synes jeg. De, altså, de filmene skal jo være på en måte artig. Ja, det har liksom ikke noe å si at de... trenger å være bra filmer, liksom. Shit. De er jo... Du ser dem for å ha det artig. Ja. Ikke for at det er spennende. Du har det artig når du ser dem filmer nå, liksom. Jeg kan egentlig bare kommentere på førsten, men den er det artig når jeg ser. Fucking... Der. Det som er med dere filmene er at... Skal opp eller ned? Hell no. Er det noe? Det er sikkert bra, da. Ja, sure. Åh, er det sånn at jeg kan spreng meg gjennom det hvis jeg gjør sånn? Ja, ja, ja. Bortsett at det var veldig antiklimatisk, da. Really? Det som er med Tremors-filmerne er jo at... Førsten så er det vanlige mark. Andre filmen så har de en ny fasong, en ny utvikling. I tredje filmen så får de enda en. Fjerde filmen er bare tilbake på 50-tallet, tror jeg. Eller, og det er sånn prequel, det, kanskje? Ja, det er om bestefaren til han, Casey i tredje filmen. Ok. Nei, men han, Kevin Bacon, er vel bare med i førsten? Ja. That's too bad. Ja. Jeg synes han er artig, i hvert fall i den filmen. Ja. Jeg har ikke så mye forhold til Nellers, egentlig, som jeg kommer på. Nei. Faen, ja, han er... Nei, jeg vet ikke det. Jeg så han i dere... Faen heter han da? Hollow Man? Nei. Invisible Man, kanskje. En film der han var usynlig. Den var litt funny. Så han spilte en helt crazy fyr. Det var sikkert noe vettugt i det du sa, men jeg prøver å ikke dø. Ja. Hva hadde skjedd om du bare for på den foran der? Så som du for rett i veggen. Ja, det gjorde det. Det var derfor jeg prøvde å hoppe av. Ja. Ja, da kan du prøve å ta den der... Regnbueringen som er foran sin der, er bare hopp og trykk X. Hæ? Det trenger ikke å gå bra, men... Hvordan regnbuering? Skal jeg bare fortsette her, jeg. Ok. Jeg prøver å se hva som skjer hvis jeg ikke gjør en shit. Hvor havner jeg da? Da havner jeg der jeg har lyst til å være, tror jeg. Ikke rør noe. Ok, så hvis jeg ikke hopper av, så havner jeg egentlig der jeg vil. Yeah. Greit, greit, da vet vi det. Er det 10 på meg? Eller tok en 10 på meg? Du tar 10 på meg, nei. Det er for den telt, det sto sånn timeren ned i midten, men så gikk den liksom ikke, den bare sto i ro, og så forsvant den. Så jeg vet ikke om det var sånn, du brukte så lang tid på å skli, eller hva han vil. Men jeg hater den banen her, da. Ting skjer, og så skal du snu plutselig, og så... Jeg har jo spilt den her. Ja, altså, det er jo basically bare samme skiten, bare at du styrer Shadow i stedet for... Av og til litt bil, liksom. Nei! Hva for... Åh, takk Gud for det! Herregud, altså. Hva skal man si til sånt, da? Nei, jeg bare lar være å... Ok, jeg må... Jesus. Den lyden den der lager er teit, altså.
Hæ? Jeg trykket på X, din dust! Ja. Det har ikke så mye å si, av og til. Vet du, hvis vi dør nå, så må vi ta... Ja, det er bare 5 minutter. Åh, shit, det er bare cutscenes vi må skippe. Ja, men da så. Det var ikke så farlig den. Hvorfor... Hva skjer der? Nei, jeg vet ikke, ass. Kanskje du bare... Du så jo han gjorde den X-animasjonen, bare at den lot være for fremover. Her, ass. Ja, jeg prøver banen der. Så bare skipp masse mengder av cutscenes. Nei, du bare kjører så langt biler rekk, og så får du bare gå resten av veien. Yep. Good times. Biler er faen meg fucked allerede. What? Stopp. Nice. Du har jo klart det lenger enn meg med biler. Det vet ikke jeg om å være så sykt mye lenger. Nei. Nei. Og så bare står den der og bare... Åh, Chow Garden! Hm? Det står Chow Garden på et skilt! Chill. Men hvor trist ikke det da? Ja, ja. Jeg tror ikke Chowen lever i verden her. Alle dør en gang. Get over it, liksom. Jeg vil ikke si det, Jesus! Ut av veien min. Det er min vei! Tenk dere, Rasmus, en dag skal bare slutte å puste. Hva sa du? Jeg har vært distrert. Jeg sa en dag, så bare slutter du å puste, sa jeg. Jeg gleder meg. Det gjør det, ja. Slapp her, jeg har noe mer. Ja, da har du en gang en tid på... Ja, men skje for meg det, når du ligger på dødsløy, helt på dør, så bare sånn... Hvertfall ingenting mer, Sonic. Og så kommer du til helvete, og helvete er basically å spi... Så kan du stoppe, Rasmus? Hva er det? Hæ? Du datt ned på feil... Let's do this again. Ok. Åh, shit. Ja. Crisis setting. Jeg bare ser på at du ligger på dødsliv, og så bare sånn, åh, hvertfall ingenting med Sonic, og så kommer du til helvete, og så er det... Ja. Og spiller Sonic i all evighet. Crisis City på loop. Ja. Crisis City på loopet. Uff. Så jeg har fått en snap. Det er sikkert tid å se på mellom loadingen og faktisk gameplay. Nei. Nei. Faktisk ikke. Ja, ja. Det er sånn, når du faktisk begynner å sjekke ting mellom loadingen, da skal det gå raskt. Ja. Eller rask-r. Nei, da får du bare vente et par sekunder til å gå til Håkon Haugen. Jeg vet ikke om det var så lurt der, fordi nå havner du på en sånn kjip shit. Åh, oh, Gud, Rasmus. Du lever på kanten. Hva gjør jeg med noe, da? Ja, akkurat, det... Ja, ja, det gikk fint. Pling. Den lyden her er faktisk... Så å si helt lik som de første spillet. Mhm. Nei, blir dum når du får forbi checkpoints. Ja, faktisk. Central Park? Det står jo Central Park. Skal det være New York, liksom? Ja, det er parken i midten, ass. Let's get moving! Var den sint der, liksom? Nei, det er Shadow. Jeg tror det er ikke sånn konstant mansen. Ah, yes. Ekstra liv. 100 ringer. Du er så flink, Rasmus! Å, Gud! Jeg vet. Jeg fikk litt angst. Ganske angst. Ganske angst. Det kommer. Angst. Jeg får ikke til å si det du sa en gang helt. Nei, ikke prøv. Ok, nå får vi se om du klarer det her da. Det gjør du helt sikkert.
Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg bare prøvde å gjøre noe som var unaturlig. Og det funket. Men prøv å gjøre det du tror du ikke skal, altså bare jep. Idiot, nei, alle ringene. Inn her, og forbi der, og misse ut. Alle ringene. Ja. Så skal det gå 2 meter den veien før det bare spruter videre, kan jeg si. Åh, jeg får så hjerteinfarkt når det bare svever over ingenting. Ja, av og til så funker det jo ikke å trykke X, vet du. Nei, det var det som skjedde med. What? Stopp. Og der kommer jo ikke fra noen plass. Wow, det er den her. Bare gå forbi alt sammen, du skal bounce opp videre. Kjør litt sånn. All the balls, though. All the balls in my basket. Gå bort. Bouncing balls. Ah, shit, jeg bommer. Shit. Kom igjen da, nå da. Der, ja. Jesus. Du sitter bare og trykker litt sånn venstre, høyre X, og så håper på at ting går bra. Ja. Det er gameplayet her, liksom. Hvis noen som kikker på lurer hvordan det er, så er det, det er det vi gjør. Litt venstre, litt høyre, trykker på X noen gang, og bare... Det er ikke så super... Det er ikke deilig å spille. Du har maks 50% kontroll over det som skjer her. Hæ? Jeg liker å se for meg at når den færger gjennom alt det tullet, så sier han bare, hæ? Hva er det som skjer med deg? Det er jo ikke frivillig på, fra noen sitt synpunkt, det der. Nei. Nekta å være med på at han hadde planer om å gjøre alt det han gjorde der. It's not plausible. Plain and simple. It's... Åja, oh, ok. Hvor okay, fikk en tak i den? Nei, jeg ble sendt gjennom tid ennå. Dette minner meg sånn om... Ja, dere... Devil May Cry-greiene. Ja, dere... Når du skal ta dere pisken og bare slenge deg hit og dit-sekvensene. Yeah. Så er det bare masse svevende objekter i en sånn der verden som bare går under. Du, det spillet var litt fett av det, altså. Det er et sånt spill som jeg klarer å kose meg med når jeg spiller det med deg eller med en annen, ja. Men ikke alene. Nei, det er ikke akkurat et... nei. Fordi at når jeg spiller med deg, så kan jeg liksom, haha, det der var en dum ting, og så flirer jeg av det med deg. Hvis jeg sitter alene, så er jeg bare sånn, åh, det var en teit ting. Jeg tror det er samme med spillet her. Hvis jeg hadde spilt det her alene, så tror jeg det hadde bare vært kjipt. Åh, ja, herregud. Hvis jeg spiller med noen, så kan du bare flir av ting når det er dumt. Dude, shit! Vi har 9 ekstra liv! Ja, jeg skulle til å nevne det i sted. Jeg fant 2 som var rett og slett hverandre. Ja, jeg så det. Det var bare, what? Hvor ofte skjer det? Jeg husker det var en level i dere... Devil May Cry... Den dansebanen. Der du var inn på... Ja, når du var på det diskoteket, så var det bossen. Åh, oh, shit. Ja, så var det en boss som var liksom en sånn... Newscaster demo. Ja, stemmer det. Den var også ganske fett. Det var faktisk dritfett. Det spillet var av og til veldig mer. Ja. Men av og til var det sånn, wow! Det var fett. Veldig kreativt innimellom, jo. Mm-hmm. Ja, det som var... Ja, som du sier, det som var verst med det for min er at det var innimellom sånn, eh. Men så kjenner jeg øyeblikk som bare er ganske fet, altså. Jeg ble liksom aldri helt fan av gameplay, eller da. Nei, altså, det... Nå er jeg 10 ekstra løy, faktisk. Det er ikke liksom min type spill, heller. Så at, det, at jeg helt takt litt nå av det, er jo under i seg selv. Men jeg er jo ikke noe vant med de Sondre... tidligere spillene, da. Nei, ikke heller. Prøv demoen til 400. For det var mange som klaget på at han ikke hadde grått hår lenger. Ja, who cares? Jeg skjønner ikke at det skal være noe å klage på. Nesten, da. Ja. Hvor mye holdt du mot venstre før du datt ut? Alt til venstre! Jeg vet. All the way. Det skjedde meg når vi begynte med alle meg. Så, yes. Now you know my pain. Nå ikke bare meg. Det er sånn... Når du bare ramler ut for kanten, så er det sånn... Jeg gjorde alt jeg kunne! Da må jeg treffe han her litt, Rander, først, før resten dukker opp, eller? Ja. Faktisk. Jeg er i Crysis City, minner meg om Devil May Cry, ja. Litt av designet og dere
Det er sånn lava her og der, og verden på gårde der og sånn. Mm. Gå inn! Fucking spiller! Åh, sint Rasmus, det spes Rasmus. Nei, men de... Det er... Ja, ja, vi har... 8-9 sjanser igjen, så det går fint. Vi kan dø 8 ganger. Ja. X. Åh, fucking... Han bare sendte inn i Oblivion da, altså. Det er så sykt. Alt er så sykt, og det er så brød. Nei, den timingen her er ikke akseptabel for å aktivere animasjonen der. Det er som å gå gjennom kvikksanden. Åh, hva du gjør nå? Ja. Du hoppet langt forbi bilen, hvis du lurt. Ja, ja, det var meningen. Åh, ok. Nei, jeg gidder ikke. Nei, ok, true. Shit. Åh, det er sånn. Du ble forset ned for å se at bakken tatt vekk. Jeg lurer faktisk på om det var det som var greia. Stopp. For det har Sonic gjort før også. Du skal ikke videre ned der, du skal drepe alle sammen, og så kommer det sikkert noen nye duster som du kan fly på. Hva faen var poenget med å få en bil der da? Wow. Det var litt fett faktisk. Visuelt sett, jo da. På noe som helst annet vis, nei. Yes. Åh, ja. Ja da. Nice checkpoint. You can check that point, yo. Sånn som det stod Pumpkin på ene skiltet, men jeg kan at det er så fint. Det kan hende, ass. Pumpkin Hill er en klassisk bane. Er det det? Da tror jeg faktisk det stod det. Hvis Pumpkin Hill er en Sonic-bane, så er jeg nesten sikker på det. Det stod på skiltet, liksom, på andre siden der nå. Hvis du snur deg nå og kikker opp. Det er kanskje på lenger bak. No parking, altså. Ok. Mm. Parking, pumpkin, ja. Look at me row. They see me ghost, rolling. Ghost ride the whip. Yes! Ghost ride the whip. Oh. Yeah, yeah. Ghost ride the whip. Han dødde av bilen. Fuck yeah. Yes, my. Ghost ride the motherfucking whip. Ghost ride the whip. Sånn som lurer på hva det var, så kommer jeg sikkert... Peanut Butter Gamer, en av hans beste øyeblikk ever. Ghost Ride the Whip. Ja, ok da. Det var kanskje litt morsomt. Dudes, come on! Det er fantastisk! Wow. Ow. I don't even go to school! Det er det dumme rimanene som er så half-assed at det bare blir fantastisk og herlig. Generelt synes jeg rett og slett ikke han er noe særlig morsomt, ass. Jeg så den Super Mario Hacking-videoen i går, og da innså at nei, jeg tror jeg er nødt til å slutte å se på det, dessverre. Det er litt synd. Ja, men var ikke det... Nei, ok, det har ikke skjedd en video. Jeg pleier å se på det hacking-videoene, for dem er ikke så artig. Åh, det skal være i sånn vannkonteiner, det greiene her. Kom igjen, da. Ei gnist. Det var ei gnist. Det gjorde vondt. Ok. Ja, vel. Har du ikke brent deg når du har laget bacon før? Ja. Kanskje. Nettopp. Du føler at du mister litt liv, da. For det er ikke bare litt vondt, det er ganske vondt, egentlig. Det som har skjedd oftere når jeg liksom vender en burger, og så gjør jeg det på en dum måte, sånn at den liksom bare dasker ned i fettet. Ja, så bare plask, ja. Spruter opp og underhører meg og sånt. Det har jeg gjort. Det er litt painful. Ja. Og en annen ting som er painful er når jeg skal helle over baconet opp i tallerkenen min, og så klarer jeg helle på en sånn måte at baconfettet renner over hele hånda mi. Nei. Det er deilig. Det er mål. Det er det faktisk. Men ja, det er ganske painful. For det fettet renner ikke av. Du, Rasmus, slutt. Skal bare skjønne litt rundt først. Slutt. Dude,
La meg... Det kan komme ting og bare hive det av denne plattformen der. Det kan det. Yes, backflip 360. Done. Shit, man. Bump the fist. Ghost bump the fist. Ghost bump the fist. And I missed. Wow. Så det er chillig musikken. Ding, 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 ding. Bling, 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 bling. Better recognize my behind. Ja, det her hele kvelden, Rasmus. Jeg vet ikke helt, da. Jeg begynner å lure. Beautiful. Give me the spark. I'll give you the stock. Now it's my turn to save. Yes, du skal trykke til master først. Det var kokende varmt. Det var det. Spett og jævlig. Nå kan jeg se på snappen. Nå kan du se på snappen din. Av og til så har jeg bare lyst til å hoppe over cutscenesen, men det kan skje utrolig dumme ting der også. Har Håkon vært med på fekting? Ok. Fint. My precious. Your mysterious brilliance. My own. I would not want to pick a sword fight with this person. Hello. Omega? Oh. What's he doing here? Nei, altså, de må jo ha flere karakterer. Må de egentlig det? Nei. Vi får ikke se hva han gjør, fordi det ville vært for dumt. Nei. Så plutselig bare... Å nei. What could have possibly happened to create this future? Er det virkelig så vanskelig å tro? Jeg tror at hvis vi spoler fram 10.000 år, så ser det sånn ut på jorda. Jeg er ikke helt sikker på det er flammer og glann og sånt da, men... Bare... Hvem vet hva som utvikler seg fra atomkrig da? Det er nesten ganske sikkert at det kommer til å skje en dag. Det er ikke sikkert at det kommer til å skje i våres levetid, men en eller annen dag så skjer det nok. Noen klikker vinkel. Det har nesten skjedd. Det er så jævla mye dumme folk også, vet du. Altså, at Amerika bomba Japan to ganger med atombomba allerede i 2. verdenskrig. Hvordan tror du det blir i 3. verdenskrig da? Ja, det kommer til å eskalere helt sikk. Da er det stopp, liksom. Ja. Første skritt på veien er bare å få Trump til makten, så har vi gående. Altså, med alt som skjer med IS og Trump og Russland og alt det der tullet her, så er det jo ting som kan virke som en prelude to war, da. Ja, det er så sannsynlig også, vet du. Det skremmer meg litt. Ja, sånn, allerede så er det ting som skjer som har skjedd tidligere for å starte krigen, liksom. Ja. Så... Ja, det er terroristangrepene rundt omkring i Europa for tida. Hva var det som skjedde? Don't be late. Get it, go fast! Herregud. Det er en sånn blanding, eller en sånn ansamling av helt ufattelig shitty karakterer, det der. Mhm. Altså... Jeg savner trekspillmannen, det. Ja. Neste gang vi er i byen der, så må vi bare gå bort til han og bare chille en litt med han. Ja, det er gøy. Jeg ser frem til det. Få han igjen. Ja, når skal jeg trykke på første knappen da? Nå. Ok. Pjau! Åh, det er seksjonene der, der du skal springe fremover, men banen går i zigzag. Den banen her har vi også spilt før, føler jeg, men... Vi har det. Jesus Christ, come on! Var det en sånn observasjon som var annerledes enn... Jeg glemmer. Ja, det er mer opplagt her enn alle andre gangene der du har vært nødt til å gjort det for å komme videre. Kunne ha sagt det en annen gang. Hva skjer med alle tipsene nå?
Nei, altså, greia at John, når de spilte, når gamere spilte her, hadde en teori om at banen her opprinnelig skulle være første banen. Og derfor er det guidelines og sånn igjen. Fucking. Hvor er neste shit? Der! Åh, oh, shit. Wow, wow, wow. Jeg prøver en gang til, jeg skjønner om du får prøve. Vi får med oss livene våre fra forrige banen. Ja, det visste jeg fra før. Vi har vel vanligvis ikke klart å holde ut så lenge per session vi har, så vi har skrudd ut, eller skrudd av. Ja, for dere som lurer, så er det her tatt opp på samme dag som første episoden av Shadow, men de kommer nok ikke ut på rekorda. Fordi jeg liker å dele Sonic-episoden litt sånn utover. Sånn som vi burde gjort for vår egen del også. Ja, det er sånn egentlig. Men det er så jævla tricky, siden det er lang tid mellom hver, hvert savepunkt. Så det å gjort... Nei, men nei! Kødde med meg! Ja, du klarer det. Ja. Jeg gjør det. Uten å miste ringene til og med. Hva kom det her? Det å gjort vanlig lengde episoder på her, tror jeg faktisk skal være ganske stress. Ja. Det tror jeg også, for det er så... Hvis vi først har fucket opp da, så måtte vi liksom spilt oss off-camera og gjennom kanskje tre episoder av det. Ja. Så jeg føler det er derfor jeg ikke... Nå som vi begynte på Shadow, så satt jeg og tenkte litt, skal vi ha vanlengde episoder? Så bare... Egentlig ikke. Nei, faktisk ikke. Faen, nei, what? Bare go for it, spring. Mm. Nei, du har null, ja, sant det. Da får vi bare prøve. Yeah, you got it. Så lenge han der ikke drept meg da. Sweet. Tredje gangen jeg trykket på X'en så funket det. Ja. To ganger så funket det ikke. Så er det her da, som aldri går bra. Fordi... Gud, det gjorde det. Ja, du... Du demonstrerer ganske... Det blir demonstrert ganske bra hvorfor det ikke nødvendigvis hadde funket. Ja, fordi en fær... Her er den vil. Ja. Yeah, you can't stop me. Nei, altså det som regel ikke fiendene som dreper meg i spillet her, det er banen i seg selv. Ja. The game makes it happen. If she fucking fucks me up in my anus doesn't take it. Hver gang, altså hver gang vi er her i spillet, så begynner jeg å tenke på Metroid. Fordi at begge gangene Gaming Rooms har vært her, så har jeg pratet dem om Metroid her. Ja. Så jeg bare tenker på Metroid når jeg er her. Det er jo forstått en spilserie vi må spille det andre av snart. Ja. Shit, ja, sant det. Det var jo Metroid Prime 2 som vi har på tapeten, tenkte jeg. Ja. Åh, faen, nei, men Jesus! Her. Ja. I don't bother. Wow. Nesten som om jeg hadde peiling på hva jeg gjorde. Ja, bare nesten. Ja, og hvis det ser helt ut som om jeg hadde peiling på hva jeg gjorde, så er det ikke så... Det er ikke tilfellet. Nei. Har du lyst til å prate med Steffen da? Bare ta en prat med Steffen. Han ringer, by the way, hvis noen har gjort. Jeg vet ikke hvordan jeg får på høytalene. Ja. Fuck it. Den ringer etterpå. Hvis den ringer en gang til, så skal jeg gitt. Ja, ok. Det gjør den nok. Hva var det? Hva er det det da? Steffen er en person som gir seg, vet du. Jeg sitter i spenning nå og sjekker om han... Really? Skal han gi seg i gangen der? Ja, det kan jo renne inn et par meldinger nå. Ja, men du, da kan jeg godt lese dem høyt også. Det er fint. Jeg kan godt sitte og tekste med den der. Ja, jeg er flere fiende her igjen. Det er en, ja, sånn. Så det er bare å komme seg over der og ikke sprett tilbake. Som jeg gjorde. No sweat. No sweat. All the sweat in the world.
Ring, ring, ring! Ring, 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 ring! Det er ganske smart, men idiotisk teknikk. Ja. Jeg føler meg ikke akkurat som en luring når jeg gjør det med. Nei, men sånn, utenfor hvor spillet er, så er det det smarteste du gjør. Ja, nei, kom igjen nå! Hva i helvete? Hva vil det her da? Det må være tutorial-leveler her, opprinnelig. Altså, jeg ser for meg at det er opprinnelig... Det er ganske ridiculous, altså, men det er jævlig vanskelig. Sånn egentlig. Jo, jo. Men kanskje det var sånn... hva skal jeg si, sånn flash-forward-greie. Kanskje. Så at du starter her, og så bare... Boom, now we're in the past! Wow. For det ser jo faktisk ut da, i den opprinnelige cutscene i starten, så ser det jo ut som hun... prinsessa får en visjon av noe slag. Ja, så det kan jo at du på en måte... Det, kanskje. Så det kanskje var at du opprinnelig skulle være der, og så er det sånn tutorial-leden, og så starter spillet. Men så hadde de enten ikke tid, eller så ombestemte de seg, så hadde de ikke tid til å gjøre om det som egentlig. Nei, selv om jeg sjekker for meg at det skulle ta så lang tid å bare ta bort den dialogen her, da, men... Jeg tror de egentlig hadde planer om å legge inn... Eller de hadde vel planer om å liksom sy sammen og lage litt mer sånn teatralsk flair på storyen, tror jeg. For eksempel det med at alt var svart i sted. Mhm. I den cutscene der. Det virker som en sånn TV-serieting, ikke sant? At på slutten av en episode så er det en sånn cliffhanger-seksjon, og ja, så ja, sånn, det blir også blir litt svart på noen greier. Ja. Jeg tror det, ja. Ikke slipp ned vakten. Altså, sånn som storyen er nå, hvis du på en måte bare syr sammen alle cutscenesene og sånn der, så vil det fortsatt ikke gi mening. Nei, ja. Fordi det er mye som mangler innimellom. De eneste som virker ok, de som er full CGI, de er sånn... Utifra hvordan resten av spillet er, så er de greit dit. Obviously. Sikkert seg selv. Uh-huh. Jeg burde ha reagert når du landet på plattformen og den ramlet ned, men jeg gjorde egentlig ikke det. Gjorde du? Hæ? Ramlet hva? Oh, ja. Du landet på en ting, og så datt den ned, og så bare... Plattformen tunnet hele tiden. Ja. Her er jeg rampe opp til vulkanen, så klart. Hvorfor hadde du planer om å gå dit? Det kan da ikke være en god idé. Nei, men Sonic gjorde jo det samme sist gang, så hvorfor ikke? Den kan jo ikke være dårligere enn Sonic når Sonic overlevde vulkanen. Ja, det er sant. That's true. Det er sant. Ved neste save point så lagrer vi. Jo. Og så lagrer vi. Slutter vi, var det jeg skulle si. Shit, men, er mer. Selvfølgelig. Jeg vil ikke mer, da. Jeg er lei av noe bedre. Ja, men du må gjøre det her, eller eventuelt kan du gi den til meg, hvis du er så lei. Neida. Let's get this done. Jeg er et... Det er jo så dårlig. Det er jo så dårlig. Sant det? Det er jo det. Hvorfor fikk jeg ikke det da? Han bare sånn, nei, du skal ikke dit. Du får ikke lov. Du har nok med ringa. Du har 7 av dem. Ja, altså det er jo like mye som 500, ja. Sånn ny effekt. Sånn egentlig, ja. Det er så skummelt ut. Jeg tror det er sånn eneste forskjellen på ringa med opp til 10. Hvis du mister 500, så mister du fortsatt 10 som på en måte vises. Du går ned til 0, men det er bare 10 du kan hente tilbake, kan du se. Ja, det. Altså, det her, ja. Jeg har sånn udødelighetsgreier. Hva faen skjedde med soundtracket der? Hæ? Har du udødelighetsgreier? Ja, men den visuelle effekten av udødelighetsgreier vises ikke. Og jeg har det egentlig sånn sirkel rundt her, liksom. Fuck, er det her Superman? Hva? Hvorfor sier jeg Superman? Jeg skulle ikke si Superman, jeg skulle si, er det her vi skal lyse opp hula? Hvor kom Superman fra? Nei, ja. Ikke den.
kanskje noe sånn underbevisst Game Grumps greier. Ja, Game Grumps unnevnt mye for mye i playthroughen her, fordi vel, de er veldig kjent for å ha spilt det her. Men hvordan funker det her egentlig? Du skal lyse alle sammen. Nei, jeg tror det var knapt. Ok, jeg tok feil. Men det er en del seksjoner her som bare... Det skjer hele tiden. Her er en ny seksjon, her skal vi gjøre noe spesielt. Men hva? Who knows? Godt spørsmål. Er det Axel-liv eller ringa den tingen? Ok, ringa. Så ring-a-ding-ding. Ring-a-dang-dang! Bangerang, boom, boom, bangerang. Bare la meg gjøre alt. Her skal du lyse opp ting. Ja. Men det er kanskje tips å drepe fiender først? Ja. Eller skal du bare sjekke ut om... du er støkk på veggen. Ja. Prøv der, altså. Prøv. Der, ja. Fly de faens fitte. Vel. Av veggen! Og av veggen. Kan du gå av veggen? Åh, oh, Jesus. Herregud. Jesus. Altså, jeg skulle gjerne sagt er, hva jeg følte der, men jeg vet ikke hva jeg følte. Det er så ille at det kan fucke opp stisen din og sykt. Nei, slutt. Nei. Jeg må jo ringe nå. Men du får bare prøve å gå forbi alt sammen. Wow. Det er jo lettere sagt enn gjort, da. Det er en... Ja, det er umuligere sagt enn gjort, skulle du si. Umuligere sagt enn gjort. Ikke setning som funker, men... Ja, det er jo litt sånn kjipt, for det er sånn, enten må vi bare gjøre ferdig banen her, eller så må vi gjøre masse på nytt neste gang. Ja. Så ingen av valgene er gode. Nå føler jeg virkelig for å stoppe. Ja, ikke sant? Ingen av valgene er god. Enten må vi spille ferdig her, eller så må vi gjøre mye på nytt neste gang. Det... Jeg kaldsvetter, liksom. Jeg skal jeg ta over, eller? Nei, det går fint. Eller det gjør du jo ikke, men... Nei, men, det okay. Høres jo virkelig ikke ut som det går bra med det. Wow. Jeg bare... Ja, du kjennes litt sånn klam ut, ja. Men hva var det man gjorde med det? Jeg måtte bare få litt på Rasmus, skjønner du. Og så aktiverte man dem. Ja, med den der aktiverte du? Nei. Noen aktiverte. Ok. Så jeg må perle meg bare i bombe på den. Ja, ok. Da vet vi det. Jeg må prøve å være litt kjapp over, du. Ja, men de slutter jo å lyse etter hvert litt igjen. Jeg tror det var noe sånt, altså. Men jeg tror det beste måten er bare å fære gjennom først og drepe alt. Og så kruse rundt og... Ja, det kan godt igjen, ass. Der, ja. Og så, hvor skal jeg hen? Dit. Det er en der, og så er det en til høyre. Det er venstre med, da. Wow. Radical! Det kan hende. Du så ikke på engang. Så er det en oppe der. Der! Åh, hva er det? Ja, nice. Ja, du klarte det. Nice. Sweet, wow! Det er jo, Dokker, ja. Dokker er jo sammen, da. Her er en av de kjipeste banene. Ja! Jeg er som helst glad i lava og flamme og sånne ting. Ja, nå ser jeg det ganske kjipt her. Den beste banen i Sonic & Six må være denne jungelbanen, hvor du får med hvor alt sånn rart skjer. Husker du det? Ja. Det er jungelbanen. Der var det mye snart, ja. Ja. Du skal inn der. Det er bare en eksakt kopi av sånn som det så ut forrige plassen. Ja.
måte ikke råd til å lage noe nytt. Så han bare tar en bit av banen og bare... Akk! Akk! Han sa jo ikke det da. Han sa jo bokstavlig talt... Ikke akk! Yes! Jeg hørte den, vet du. Nice. Please, si at vi får lagre. Jeg har tvil, egentlig. Jo, jeg tror kanskje vi får det nå, så. Men det er vel en boss også her et sted? Ja, det er derfor jeg føler at det er en boss først. Jeg tror jeg må avlaste litt smerte. Jeg fikk en B av henne. Du gjorde det. Det er virkelig ikke noe... Åh, oh, yes, vi får lagre. Takk Gud, vi er ferdige, altså. Det gjorde seg. Eller vent litt, vent litt, vent litt. Nice. Nå. No. Lekkert. Nå er jeg utslitt, jeg. Breakfast! Jeg tror ikke du er uthvilt, du, eller? Jo da, null stress. Det er bare sånn, Grasmus. Ja, ja. Det er du sier, ja. Skal vi bare skru av? Ja, det gjorde du.